Alle lærer at en bok har sin plass i en bokhylle og kan hentes der. Seende barn lærer dette naturlig i sine omgivelser. Blinde barn trenger å bli vist dette for å lære det. I klasserommet skal eleven selv gå til hylla og hente boka. Da må eleven også vite hvor boktittelen er plassert. Det var det en stol. Utgangspunktet når vi skal lese tekst er flaten. Flaten er arket vi leser på. Kant i kant med bordet, den er åpnet. Vi orienterer oss innenfor definerte rammer og lærer oss hvordan tekst kan være oppstilt og hvor vi finner den. Aslaug Grande Haaland, Marianne Løkstad, Bjørg Sogn, Helen Storstenvik, God i ord 6, språkbok.